Denne lille poengsmotoren den trenger årlig service og vedlikehold, og det kan du enkelt gjøre selv. Vi starter med å kjøre motoren i ferskvann, og da trenger du en slik spyleklokke. Spyleklokken fester vi med en hangeslange her, og så over sjøvannsinntaket på undervannshuset. Sånn som det. Så skrur vi på vannet. Se at det kommer ferskvann her. Når vi har slått på vannet, da kan vi starte motoren. Og la ferskvannet kjøre inn i motoren. Så sjekker vi kontrollstrålen at det kommer kjølevann ut. Da vet vi at vi har kjøling på motoren. Vi kjører motoren i ferskvann for å fjerne alle rester av salt som ligger i kjølesystemet på motoren. Vi skal ta et oljeskift på motoren her, og da er det veldig lurt å ha driftstemperatur på motoren, slik at oljen blir mer tyntflytende og lettere å få ut. Før vi tapper ut oljen, så starter vi med å skru ut påfyllingslokket for olje, slik at oljen renner enklere ut. Her er det også peilepinne i påfyllingslokket. På totaktere så er oljen rett i bensinen, så da trenger man ikke å skifte olje. Men dette her, det er en firetakter. Så her må vi skifte olje. Da finner vi tappepluggen. Den sitter her. Så, da har vi en bøtte klar. Så er det om å gjøre å ikke miste tappepluggen i bånden av bøtta. Så har jeg på meg hansker. Dette er ikke noe særlig å få på hendene eller på bakken. Olja har rent helt ut. Da tørker vi opp litt rann. Det blir alltid litt rann i gris. Tørker vi opp oljen og kaster det sammen der vi returnerer oljen. Setter vi på en ny pakning på tappepluggen. Og skrur den inn. Så strammer vi den. Cirka der. Når vi har tappet ut den gamle oljen, da må vi ha på litt ny olje. På den motoren her så skal det være akkurat i overkant av 1 liter. Da starter vi å helle på. Bedre å helle på litt og litt, og så peile underveis. Dersom du har oljefilter, så må du huske å kompensere for det volymet oljefiltret tar av olje. Nå har vi fylt på litt og litt olje. Så skal vi ta peilen siste gang. Da ser vi at oljenivået er akkurat i toppen av peilepinnen. Tennpluggen behøver ikke å skiftes hvert år, men vi kan i hvert fall ta og sjekke den. Drar av tennpluggheten. Sett på en tennpluggnøkkel og løsner den forsiktig og bestemt. Den her er ikke så alt for gæren, men den er litt brent, og så er den litt sånn svett. Den tegner på litt dårlig forbrenning. Så den her kan vi ta og skifte, ikke minst at den er litt rusten utenpå. Så den her kan vi skifte med god samvittighet. Når du skal kjøpe en ny tennplugg, så er det lurt å ta med den gamle, slik at du er helt sikker på at du får identisk ny tennplugg. Når du skal skru en ny tennplugg, så er det veldig viktig at du entrer den helt rett inn, så er man bare skrudd med fingrene for å kjenne at den entrer rett på gjengene. Her er bensinfiltret. Det har som oppgave å holde rusk og rask borte fra motoren. Det kan vi ta og kontrollere, og eventuelt skifte det ved behov. Skal vi tappe ut giroljen. Her er det en tappeplugg. Og så er det en som heter oil level, det er det nivået vi har lyst til å ha olje på, det er cirka her. Så da kan vi starte med å skru ut oil drain. Åpne den, og nå skal det begynne å renne litt olje. Da har vi tappet ut den gamle giroljen, og da er det på tide å fylle på litt ny. Begynner i bånn. Stapper vi den litt inn sånn. Og nå skal vi fylle på girolje her, helt til det tyter opp av den der. Vi fyller på nedenfra opp for å unngå luftbobler og for å vite at vi har et helt eksakt riktig nivå på oljen i giret. Der har vi den. Nå kommer det her. Da er det om å gjøre å være litt rask. Så holder vi den. Opps, der. Der setter vi den. Nå det siste vi skal gjøre, det er å ta en visuell inspeksjon av propellen og propellakslingen for å se at det ikke ligger fiskesener bak der. Så da tar vi av splinten på propellen. Klemmer den sammen med en
spiss tang. Trekker vi den rett og fint ut. Og da er det den her som er skrudd innpå propellakslingen. Løsner vi den. Så kan vi bare rugge den her rolig, pent, forsiktig av. Det var godt vi sjekket. Fjerner vi det her. Kan vi ta litt, litt tjukt sånn smørefett, som bare smører inn akselen. Det hjelper både for å få propellen enklere på, enklere av, så beskytter det mot korrosjon. De fleste motorer er litt mer komplisert enn den vi har her. Og da er det viktig at vi setter delene sammen i motsatt rekkefølge enn vi tok det av. Setter den pent og forsiktig på, til den er inne i sporet sitt. Ta mutteren. Der fant vi sporet. Tar vi splinten gjennom her. Så tar vi og bretter splinten ut så at den ikke stikker av. Motorene har en del smørepunkter. For eksempel her på stammen her. Og da har vi en fettpresse. Trykker inn der. Så presser vi nytt fett til vi ser at det kommer ut. Da ser vi at det tyter ut fett oppe. Skal vi gå over motoren en siste gang. Sjekke at kontaktene sitter godt i. At slangene er hele. At det ikke er noen lekkasjer eller noen ledninger som har brudd. Og så tar vi litt penetrerende olje og bare dusjer hele motoren. Dusjer jevnt og fint over, sånn at alt er beskyttet. Nå tar vi en siste vask her for å få bort de rester av oljesøl og salt. Sånn, da er denne motoren klar for nye fine tur på sjøen.